hva vi så, men vi bare lot det gå. Hennes mann var en vi kjente godt, og vi visste at hun var blitt slått, men vi bare lot det gå. Han var gal av sjalu, men vi lot det være vi. Hennes mann var en som ofte slo, og vi håpet at han en dag dro, men vi bare lot det bli. De er døde. Satte fyr på hus og hjem. Var det noe noen kunne gjort, var det noe noen burde gjort, men vi gjorde ingenting. Gjort er gjort, og skutt er skutt. Har fått se det som ikke burde skje. Vi var nabo med en psykopat, full av sjalusi og kvinnehat. Det var bare tragisk det. Det kan kanskje skje. Hvis vi